Mye? 1,2. 1,2? Ja, Hendington er villig til å betale 1,4 for det. Hvem det? Hendington. Aldri hørt om. Hendington? Galleri Hendington? Og vil Galleri Hendington betale 1,4 for det? Nei, nei, ikke galleriet. Han selv, Hendington, til seg selv. Hvorfor det ikke Hendington som har kjøpt det til seg selv da? Nei, det lønner seg for de folkene der å selge det til privatpersoner. For omløp i varene liksom. Åja, ja. Ja? Ja, du ser kanskje litt. Stå her i stedet, så ser du bedre. Ser du linjene? Hva heter... Maleren? Antriot? Kjent? Kjent? Veldig kjent. Sert. Du har ikke virkelig kjøpt dette bildet for 1,2 millioner. Jærven, det er jo det det koster. Det er jo en Antriot. Nei, du har ikke kjøpt dette bildet for 1,2 millioner. Det var det jeg visste. Du kommer ikke til å skjønne noen ting av det. Har du virkelig kjøpt denne driten for 1,2 millioner?